Da har vi endelig fått plassert oss inn i Polestar, Polestar 2. Det er den helelektriske bilen til Polestar, og for de som ikke kjenner Polestar, så er Polestar det høyytelsesmerket til Volvo. Volvo hadde tidligere et eksternt selskap, eller det var ikke i eie av Volvo, men et eksternt selskap som lagde styling- og tuningdeler til Volvo-bilene. Volvo syntes de gjorde en god jobb og kjøpte dem rett og slett opp. Nå har de altså gjort Polestar til sitt høyytelsesmerke, og Polestar 2 er den elektriske, fullelektriske delen av det. Polestar 1, som de har vist tidligere, er en ladbar hybrid, veldig spesiell bil, som bare skal selges i et lite antall. Polestar 2 blir en masseproduksjonsbil, men Volvo skal selge den på litt andre måter enn det de skal med den vanlige Volvo-porteføljen. Her skal de gjerne helst leie bort bilen som en abonnementsløsning, så du betaler en månedlig fee for å ha bilen. Men du kan også kjøpe den. Salget foregår på den store butikken, den største av dem alle faktisk, internett. Og der kan du gå inn og konfigurere bilen akkurat sånn som du vil ha den. Den bilen her, Polestar 2, den har en batteripakke på 78 kW. Det er nok til en rekkevidde på 50 mil. Den har 4,7 sekunder, 0-100. Og av andre ytelser så, ja, det er typiske elbilgreier. Den har to elmotorer, gir firehjulstrekk, og batteripakka ligger mellom akslene, sånn som det gjør på alle biler. Det skaper et lavt tyngdepunkt, og til vekten å være, så får de da normalt sett gode kjøregenskaper. Vi kjenner igjen en god del ting her fra Volvo generelt. Vi ser et Volvo-ratt, vi ser den oppreiste skjermen som Volvo er kjent for. Bryter i dørene og sånne ting kjenner vi igjen, og de har prøvd å pynte litt på girspaken, men selv den kjenner vi igjen. Resten av knappene, det er veldig Volvo, også når vi kommer til eksteriøret. Hadde det ikke stått Polestar på den, så tror jeg de fleste ville tippet at det her var en Volvo. Men det er ikke negativt, og de har strukket strikken et hakk videre, og det ser man på detaljer som vi kan gå ut og kikke nærmere på. For å ta en liten runde utvendig, så har vi en liten front her som minner veldig om Volvo. Volvo-emblemet, det er uteblitt. Her har du Polestar-logoen i stedet. Under panseret sitter en diger V8-er. Nei, bare kødda. Det sitter ingenting, for der er det et frunk, som det kalles, et lite bagasjerom. Og under der igjen så sitter det en elmotor mellom akslene. Tors Hammer er faktisk med på Polestar, akkurat som hos Volvo. Og hvis vi ser videre, så speilene til Polestar er ganske spesielle, fordi speilhusene pleier alltid å ta litt plass, og speilet er mindre. Men her sånn, så er faktisk speilet like stort som speilhuset, så du får veldig stor flate å reflektere hva som er bak bilen på. Mellom her sitter det ytterligere en elmotor. Tilsammen så yter de to 300 kW, som er 408 hestekrefter. Så det burde absolutt være nok på en såpass liten bil. Hvis vi ser på LED-stripene, så har den går tvert over hele bakparten på bilen. Flere og flere produsenter kommer med det nå. Hele bakluka på Polestar 2 er til å åpne, og der sitter knappen. Den måtte vi lete lenge for å finne. Men når du kjenner til den, så er den der. Sånn ser det ut. Dette her er bagasjerommet, og når du legger ned setene, så blir det flatt. Her sånn har vi den typiske Volvo-løsningen, som kan holde plastposer eller annen bagasje fast når du kjører, sånn at du ikke får det deisende inn i kupéen. Du har også et stort rom under til å lagre forskjellige ting. Reservehjul er gammeldags. I dag så har vi det i form av bokser og litt sånn forskjellige løsninger som kan hjelpe deg videre. Men som du ser, det er god inntreden her. Det var Polestar 2. Vi venter til bilen kommer til Norge med å si noe om kjøreegenskaper og den slags. Men i mellomtiden så kan du følge oss på Facebook, Instagram og hva det er, på Dagblad, Din Sidemotor, Autofil, Elbil24, du velger.